fatter ikke at du er en hemmelig agent. Eller at du har et jetfly. Du har ikke noen kjenningsmelodi, har du? Å, si at du ikke har noen kjenningsmelodi. Oba, så jeg har også en. Agent M. Vi møtes igjen. Ingen av disse vanlige spyd i kommentarene, min gamle fiende. Venn om nå, ellers vil du lide fryktelige konsekvenser. Ja, hva slags konsekvenser? Sinte fjes, litt lett honing, at Penelope synger. Jeg skal sprenge dere ut av himmelfelfen! 10, 9, 8 De holder for meg, Butley. Snu denne greia. 5, 4, 3, 2, 1 Tina ute! Rakete! Jeg er fortapt! Og alt er din feil! Igjen! Fallskjermer! Fallskjermer! Hvor er fallskjermene? En foraktelig fysak har forlagt fallskjermene! Dette blir for mye! Jeg trenger luft! For mye luft! Hvis du tror jeg vil la deg redde meg, så tro igjen. Jeg bestemmer fremdeles, og jeg kan redde meg selv. Au. Jeg var her først. Jeg er helten. Hvorfor brukte du så lang tid, kameratagent? Din modighet håper. Du gikk rett i fella for å redde meg på bekostning av ditt eget vakre liv. Vel, hvis den lallende loppehaugen imponerer deg, har du noe verdifullt i vente. Dick Dastardly, Muttleys overordnede og overlegne. Ingen er agent Muttley overlegen. Vel, vel, den berømte agent Muttley, som jeg har ønsket å treffe deg. Og det er også min nådeløse onde hjelper, Natt i Natt. Og våkne opp, Natt i Natt, det er tid for å være skurkete. Natt i Natt, sov igjen, og din slemme gutt. Ikke nå igjen. Våkne opp, Natt i Natt. Muttley, dette er bare... Stjerner og alver. Hallo, alver.